Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom inn som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Fiender forut.
Scheiße! Ich bilde mir nichts ein. Das ser ikke bra ut. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Dieser verdammte Motor! Hey! Keine Bewegungen! Alles ruhig im Moment! Ja. Um
dass unser gesamtes Regiment gelandet ist. Schon merkwürdig, dass du so einsam sein kannst, dass du Sachen im Lager vermisst. Schön, sowas zu hören, Soldat. Aufgepasst! Vorsicht! Der Hauptmann kocht mal wieder! Auf uns sollte er jedenfalls nicht wütend sein. Bei allem, was hier los ist. Was ist? Wir sind immer noch da! Thank you.
Komm schon, da ist doch... Irgendwas? Soldat!
ihn gefragt, ob er jemals lächelt. Sag ich immer. Was wäre, wenn alle das machen? Und das bekomme ich dafür, Soldat! Thank you.
Kom igjen. Hvor er du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Det kommer flere. Vi må dra. Men finn ut hva som foregår. Sabotere hele anlegget? Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
übernehmen. Eindringling! Schwafelack! Soldat! Sturmangriff! Wir sind da drüben! Mach dir gar nichts! Ach! Ich will nicht heute! Lastebilen. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer til å bli ro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Oppe! Schluss! Genug! Es reicht! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Kommando. Det dotter mi. Meine Tochter. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Soldat!